tre halve. Och så har du lust att ha det på decimalform. 1,5. Decimalform. Och hur gör du det på kalkisen? För kalkisen, visst det är möjligt att ge det på exakt bröckform, så har kalkisen tendens att göra det. Men visst vi vill tvinga det över dit på decimalform, så är det en knapp på kalkisen. Och den knappen på kalkisen på kasoin i vart fall, så är det den här. Oj så. Den knappen så heter F till David eller något sånt. Sån tror jag den knappen heter. Så här har du en knapp på Casion. Och det är den som gör att du kan konvertera en bröckform eller kvadratrotform för den saks skull över till ett decimaltal. Funkar det? Funkar det? Satsa på det. Okej, okay. Då går vi på ett nytt exempel. Jag vill ha ett exempel till för vi går vidare i teorin, för att dessa exemplen är ganska goda och de illustrerar också nytten i det här. Så visst vi nu går på sida 101 allesammen i kompendiet. 101 exempel sida 101 i kompendiet. Då ska vi göra en uppgave som ser ganska vanskelig ut och som verkar komplicerat och som har mycket notation. Man lägger märke till en ting. I starten denna timmen på samma måte som vi startade förra. Detta är teorin vi också ska göra i vart fall första del av denna timmen. En första gradsligning ska vi fortsatt hålla oss till. Vi har ändå inte begynt att se på lite mer komplicerade situationer som andra gradsligningar och tredje gradsligningar. Vi häller oss i första omgång till första gradsligningar, alltså linjära rätta ligningar. De är extremt viktiga. För skönner vi det, så är inte nästa steg så väldigt vanskelig. Låt oss se överst på sida 101 i kompendiet. Där står det följande. I bok 300 bristekonomi, dit har dere sikkert ikke kommet ennå, men dere kommer dit, lærer man om kapitalverdimodellen, KVM, eller Capital Asset Pricing Model. KVM-modellen säger att förväntad avkastning till ett investeringsobjekt är summan av riskfri ränta RF och marknadens risikopremie E av R minus RF som varierar med objektets marknadsrisiko beta av J. Var det någon som förstod något som helst av detta här? Nej. Visst är det en tröst, det gjorde inte heller. Men allt det komplicerade i nog sa som inte så många av oss förstod, och det är rätt nog. Men allt det komplicerade i sa nu, det är ingenting annat än AX plus B. Och det är det som är huvudbusinessen i det exempel vi nu ska se på. Till synes låter det extremt komplicerat,
begrep som vi aldri har hørt om før, men det skal vi lære mer om da i Bedøk 2. Men i bunn og grunn så dette her bare AX plus B, og det det vi skal få dere til å innse nå. Hvis vi skjønner at det vi nå sa, og det som står på tavla der, at det faktisk AX plus B, så vi i mål, og jeg fornøyd med en oppgave der. La oss forklare nå hvorfor at det her som det er. Det jeg nå har gjort her nå, det jeg leste opp her, altså det jeg leste opp her nå, oi sant, det her, det bare en norsk versjon, skrevet med vanlig norsk, og så konverterer jeg det, norsken, over til matematikk. Og da ser det sånn ut. Så la oss skrive ned det her, og løse en oppgave her sammen, og late som det her var en øvingsoppgave. Og da skal jeg vise dere hvor mye eller hvor lite dere skal skrive. Eksempel eller oppgave. Da skriver vi bare KVM. Den modellen som dere får lære om senere, den sier alt det jeg sa i stad, som betyr E av beta av J er lik RF pluss parentes E av R M minus RF gange beta av J. Så en god start på oppgave er bare skriv opp selve ligningen, for det ligningen vi trenger. Litt tullete sagt, alt prate, skal jeg til å si, det trenger vi som regel ikke. Men det bare for å se sammenhengen, og for å skjønne hva det vi faktisk holder på å regne på. Så hvis det skal være litt lur, så kan det faktisk bare, og det her en veldig kompakt og god måte, da, så kan vi skrive på hva det her for noe. La oss si at det her, leddet her, det altså forventet avkastning. Avkastning. Det dette leddet. Og da skal vi prøve da å tenke oss om hva det her for noe. Hva tror dere det? Hvorfor har jeg valgt notasjonen E her, tror dere? Hva forventning på engelsk? Bra. Det expectation, ja. La oss kladde litt på siden her. E er lik EX X. Skal vi se her. EX expectation. Takk. Det tror de en av første gangene de har liksom fått skikkelig hjerntappe. Og det har de på videoet. Jeg vet ikke om det er bra eller dårlig. Men vi har valgt den notasjonen der fordi at det en grunn til det, slik at det første leddet her forventning. Og hvor den formelen her kommer fra, det lærer vi mer om i driftsøkonomi 2, og nå skal vi bare prøve å forstå symbolene. Hvis vi bare forstår symbolene nå, så vi fornøyd, for vi skal ta bare ligningen for gitt, for liksom den økonomiske teorien for hvorfor det sånn som dette. Det overlater til økonomene som kan dette her, som dere skal lære om senere. Men nå skal vi prøve å lære det matematiske rundt dette her, slik at i hvert fall ikke det hindrer oss når vi kommer til Bedøk 2 neste år. Ok, og så det her, RF, det var altså risikofri rente, altså R for rente da, lille R, og F for risikofri, altså fri for risiko. Risikofri rente.
Sånn, og da kan vi gjøre sånn som dette. Da har vi forstått den. Og så, en så komplisert det kan høres ut, hele det dyret der, det lik risikopremie. Så hele det ledet her, det premien. Og hvorfor det akkurat sånn, det kan vi lære om i Bedduk 2. Nå skal vi bare ta det for gitt at sånn er verden, sånn er økonomisk verden, og vi skal bare forstå symbolene. Og beta, det altså følsomheten av forventet overskudd. Et mål for følsomheten. Skal vi se. Følsomhet for av forventet overskudd. Eller forventet avkastning, burde du kanskje sagt. Avkastning. Og nå kommer den djupe teorien som vi må forstå, og vi skal innsjå at det her er faktisk samme ting igjen. Forventninger av avkastninger. Hva varierer den avkastningen med? Hva er det som er variabelen her? Altså hvis vi ser her borte, så ser vi her. F av x er like ax pluss b. Funksjonen f. Hva er det den varierer med? Det er x, ja. Altså hvis vi skal plotte den her, så har vi x her, og så f av x. Slik at f'en her, den varierer med x. Altså når x er stor, så er altså f'en stor. Eller liten da, hvis det blir negativ her. Slik at f'en, den varierer med x. Avhengig av hva som er inputen, som er x'en som er input, så får vi en output f. Så med en gitt input x, så får vi en output f. Så variabelen her, det er x. A og b er bare konstanta. Og for å understreke det at x'en er variabel, så skriver vi f av x på denne måten her. Så bare ved å stirre på den her, så vet vi allerede hva som er variabelen. Jo, det er x, for det er det som står her. Det er det som er inputen, og så får vi en output f. Nå spør jeg akkurat samme spørsmål en gang til. Dette er ikke funksjonen f, men vi har kalt den e i stedet for. Og den output-funksjonen e, den varierer med hva for noe? Den varierer med beta. Det er helt rett. Så hva er da den variabelen i dette tilfellet? Det er beta, ja. Og det her, det er jo bare en konstant, og jeg tror vi fikk oppgitt det jo den i oppgaven, gjorde vi ikke det? Hvis vi ser midt på side 101, så tror jeg det står hva beta er. Nei, risikofremte er, det er 4%, og den der er 5%. Slik at da har vi oppgitt det så der. Så hvis vi skal skrive på den formen der, det her er jo f av x pluss a ganger x pluss b. Men jeg tror jeg lyst til å skrive litt annerledes i nå. Jeg tror jeg lyst til å skrive det sånn i. Jeg tror jeg lyst til å skrive det b pluss a ganger x. Det er lov. Ax pluss b er det samme som b pluss ax. Kjøper dere den? Får dere huske favorittligningen min? 7 pluss 3 er det samme som 3 pluss 7. Ja, så hva er konstanten vår i dette tilfellet? RF, det er helt rett. Hva er A'en vår i dette tilfellet? Hele det dyret der, faktisk. Og hva er x'en vår i det tilfellet? Jeg vet det.
Så vi kan faktisk gjøre sånn, vi kan gjøre sånn som det her. Vi tar den karen der. Det var beta. Og så tar vi hele den karen her. Kan jeg ta visk ut litt her, så det ikke blir for overloaded. Der. Det den. Og så tar vi bare den. Det den. Nå har jeg lyst til å spørre spørsmålet en gang til. Hvilken type ligning er dette her? Er det en førstegradsligning, andregradsligning, tredjegradsligning eller noe annet? Det er en førstegradsligning, ja. Hvordan ser du at det er førstegradsligning da? Fordi at det er beta oppøyd i første, ja, en usynlig ener her. Derfor er førstegradsligning på formen B pluss AX. Det er helt rett. Så hvis vi nå løser en oppgave her nå, bare visker jeg litt ut i, så vi får litt tavleplass, så gjør vi oppgave A, og så gjør vi oppgave A sammen på side 101. Så alle slår på side 101, og så spør vi, hva slags type ligning er 235? Det der, så skriver vi, ligning 235 er på formen f av x er lik ax pluss b, og det betyr lineær ligning. Ferdig med oppgave A. Ligning 235 er på formen ax pluss b, derfor er det lineær ligning. Vi kunne ha viktig å skrive på formen f av x b pluss ax, men det er jo, som vi ser, samme ting. Bra. Da har vi kommet veldig langt. For når vi vet at det er på den formen her, da kjenner vi mye teorien. Da er det her rette linja, det går opp eller ned, det skjer x-aksen ett, maksimum ett punkt, og vi vet hvordan vi skal løse, finne skjæringspunkter og så videre. Og vi vet hvordan vi skal plotte dette her. B. Plott E som funksjon av beta, det vil si som funksjon av følsomheten beta i intervallet 0-2. Og det skal vi gjøre litt sammen, for nå må vi starte med hva for noe? Ja, vi skal tegne, men før vi begynner å tegne, så lager vi en verditabell. Verditabell. Og da foreslår jeg at vi gjør sånn. Sånn. Og da spør jeg spørsmålet. Dette står ikke i kompendiet. Eksplisitt, tror jeg. Så vi kan skrive det på side 102 eller andre plasser. For jeg tror ikke vi har skrevet verditabellen, så la oss lage den sammen. Jeg tror det er plass på side 102. Hva foreslår dere hvis vi gjør det her da, tegner her, så ser vi her. Det er på en måte i teorien. Hva foreslår dere at vi har som input-variabel? Noen foreslår x. Hva foreslår dere at vi har som input-variabel for denne ligningen? Beta, ja. Det er det jeg ville hatt. Beta, for vi kaller det ikke x nå lenger, det er beta nå. Beta, og så en jod. Så det her er jo x-en vår nå. Dette er x-en vår. Hva foreslår dere at vi har som output-variabel? Det skal egentlig være f av x, ser vi. Men her så er det hva for noe? E av beta.
Forventninger av følsomheten. E av beta j. Så med andre ord, x og beta er brødre, skal jeg si, de spiller samme rolle, tilsvarer hverandre, og f av x og e av beta. Ja. Og nå skal vi plotte den her, står det i oppgaven, at vi skal plotte den her i intervallet detta. Gi meg forslag til hva vi skal skrive her, her, her og her. Første er 0, ja. Veldig godt forslag. Neste. 1. Neste. Ja. Det er ikke så mye, vi trenger ikke mer enn det her da. Kanskje vi kunne hatt en til da, men det er ikke noe vits. Greit. Skal vi se. La oss regne ut det her. La oss ta da e av 0. Da skal vi sette inn for den RF. Og hva er RF i dette tilfellet? 4, ja. Det 4 er hva for noe? Og 4% hva er det? 4%. Det er 4 delt på. Og 4 delt på 100 er 0,04. Bra. Så det er 0,04 pluss parentes. Og grunnen til at jeg bruker hakeparentes, det er bare smak og behag, men da vet jeg at til enhver parentes så hører det en speilvendt bror. Og slik at disse to der hører sammen, så bruker jeg ofte å ha samme type parentes. Vi kan ha vanlig parentes, det er ikke noe problem. Men jeg bare valgte det her. Hva er e av rm? 7. 7 hva for noe? 7%. Og 7% er? Kanonbra, 0,07 minus rf som fortsatt er 0,04. Og det skal ganges med? Hva er x'en eller beta av j her? Ja. Så blir det her 0, og vi står igjen med 0,04. Bra. Så her blir det 0,04. Jeg har skrevet, hva vi se? 5%, ja. Det er det, ja. Bra. Så det her skal det være 5. Nå er det rett, stemmer det? Ja. Men det blir fortsatt riktig, hvorfor det? Vi har ganget med 0 der, så det er fortsatt riktig. Ok. Så tar vi, nå kommer vi ganske langt. Så tar vi e av beta lik 1. La oss gjøre det. E av beta lik 1. Inputen er 1, og så skal vi regne outputen. Inputen er 1. Og da får vi fortsatt RF her nå, som er lik 0,04 pluss, og den her er jo samme som før. Og nå skal vi gange med 1. Og hva får vi da? ,05 minus 0,04 er 0,01 ganger 1. Det blir jo 0,01. Og 0,01 pluss 0,04 er 0,05. En strek foran, en strek bak. 0,05. Bra. Da er vi der. Og vi er nesten i mål. Og den siste verdien, det er 2. Inputverdien er 2. E av 2. Ja, det er altså 0,04 pluss 0,05 minus 0,04 ganger 2. Og det blir lik
0,06. Bra. 0,06. En strek foran, en strek bak. Og det er 0,06. Da er vi ferdig med verditabellen. Ok, og nå kommer plottinga. Og da vil jeg spørre dere, når vi nå skal begynne å lage den plottet her, hvor er det grafen? Ja, selv om vi... Hvor er det grafen lever sitt liv hen? I første, andre, tredje, eller fjerde, eller alle kvadranter? Hvorfor lever den sitt liv i første? For det er naturlig at størrelsen her er positiv, så derfor så lever sitt liv i første kvadrant. Og derfor, la oss da plotte figuren på denne måten. Du ser at jeg kunne ha plottet det sånn som det her. Sånn, for eksempel. Sånn. Der og der, at det her er x, og det her, eller beta om du vil, og det her er av beta. Og sant, det har ikke vært lurt, for dette er ikke en lur start. For dette, grafen lever sitt liv her, og dette har ikke vært lurt. Derfor plotter jeg det heller sånn. Med en beta her, og så en e av beta. Ja, hvor store sånne strek skal jeg ha her da, synes dere? Er det her lurt? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nå tar jeg en lur idé fra mitt side. Og så har vi sikkert 18, 19, 20 her ute. Er det lurt? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pam, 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 23. Hvorfor ikke det lurt? Og du ser det på verditabellen at de lever sitt liv mellom 0 og 2, og det var det vi fikk beskjed om, å plotte mellom 0 og 2. Ja, men da gjør vi det da. Da gjør vi det. 1, nei, det var heller ikke så lurt. Det var enda større, faktisk. En, to, tre. Dette var litt bedre valg. Ok, enig? Så her har vi beta jobb. Og vi trenger ikke mer enn 1, 2, 3, for det at vi fikk jo beskjed om å plotte det i dette intervallet. Mellom 0 og 2, det fikk vi beskjed om i oppgaven. Ja, hva skal vi ha her da? Skal vi ha 1, 2, 3 her? Hva foreslår vi har på y-aksen, på output-aksen? 1, 2, 3. Er det greit? 1, 2, 3. Er det greit? Slik at da 0,04, det blir cirka der. Var det et lurt valg? Nei. Så da foreslår jeg da, vi skal opp til 0,06, så hvis vi har 0,246, så har du 0,02, 0,04,
0,06. Det ser jeg ut fra verditabellen hva som lurt å velge. Det ser jeg ut fra verditabellen hva som lurt å velge. Og nå kan vi se. Når betaen null, den første, hva blir outputverdien da? Er du sikker? Når betaen null, hva blir outputverdien da? Blir null? 0,04, ja. Så da vi der. Neste punkt. Når betaen en, hva outputverdien da? 0,05. Og det var cirka her, det, er det ikke det? Og så cirka der. Sånn, stemmer ikke det? Og så 5, sånn cirka. Ja. Og på 2 da? Hva 0,06, da vi her, cirka. Og siden dette her rett linje, så vet vi at vi kan bruke en linjal, siden det rett linje, og da får vi. Da har vi plottet den. Så vi tar neste oppgave. Marker på figuren risikofri rente RF. Marker på figuren risikofri rente RF. Altså, marker på figuren hvor Bjørnar hen. Det altså konstantledet. Og den her RF-en, det var, hva var verdien her? 0,04, ja. Og hvor det hen på figuren? Hvis vi setter x'en lik 0, hva står vi igjen med da? Da står vi igjen med Bjørnar, ja. Det er rett. Og her da, hvis vi setter betaen lik 0, hva står vi igjen med da? Står igjen med RF. Ok, så hvis vi setter betaen lik 0, da er det her. Så her, RF er lik 0,04, det er her. Ferdig, oppgave C. Neste. Regn ut markedets risikopremie, pam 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 pam. Hvordan all verden skal vi gjøre det? Regne ut risikopremie. Her stod det risikopremie før da. Så vi skal regne ut hele dyret her som risikopremie. Man er jo ikke enig at det er det samme som om oppgaven hadde stått regne ut A-en for vår lineære ligning. Og hva er A-en for noe? Det er stigningstallet, ja. Det er helt rett. Så når oppgaven sier at vi skal regne ut risikopremien, så er det det samme som å regne ut stigningstallet. Ja, men la oss gjøre det da. Oppgaven, hva det var, David? Vi skulle regne ut.
E av RM minus RF är lik markedets risikopremie är lik, och det är samma som stigningstallet. Och hvordan regner vi ut stigningstallet till en rätt linje? Det är ändringar av ändring i y, om du vill. Men i tillfället här så är det som så ändringar av den där. Ja, beta j delt på ändringar av vad för något? Delt på beta, ja. Ändringar av beta. Så hvis vi för exempel då, bara som ett exempel, tar oss hjälp av en den här. Låt oss se på den här trekanten här. Och så kallar vi den här för ändring delta y. Den där består, deltan står alltså för ändring. Det är sån standardnotation. Så hvis vi gör det samma här då, så kan vi egentligen bara göra det sån. Ändring delta y, ändring delta x. Och det här är akkurat det samma som att skriva det här i e av beta j del på beta j. Men ändring här nu, vad var det som skulle komma först och sist här? Var det startvärde minus slutvärde, eller var det omvänt? Omvänt, ja. Så hvis vi startar då med slutvärdet som är här, och den värdin där är 0,05, ja. 0,05 minus startvärdet på y:n som är 0,04 delt på, och vad är startvärdet till x? Den är 1, och vad är slutvärdet? 0. Och vad är 0,05 minus 0,04? Det är 0,01 delt på 1 minus 0 som är 1, och det är bara 0,01. Vi var bett om att finna det som står här. Och i det ögonblicket vi insåg att det som står här är ingenting annat än stigningstalet i en rätt linje, så vet vi hur vi kan göra det. Ja, andra talet kompendier. Det ser jag. Ska vi se. Har vi gjort en liten fel här kanske då? Ja, grafen är annorlunda stängd. I tur faktiskt, ska vi se här. Det är 4% och det är 5%. Så jag tror det här är riktigt alltså. Så jag tror faktiskt vi gjort fel i kompendiet. För det att när vi regnar ut låt oss se på betan är lik 1 för exempel. Eller betan, ja, betan är lik 1. Ja, då blir den 1. Och så är det 5% minus 4%. 5 minus 4, det är ju 1. Eller 0,01. Och det här är 0,04. Och 0,04 plus 0,01. Det är 0,05, så det stämmer. Så det betyder att jag tror jag gjort en fel i kompendiet. Jag tror det är en liten fel, det har blivit gjort där. Så
Så jeg tror dette her er riktig. Det må jeg ta og fikse, altså. Jeg skal ta og fikse det helga. Kan dere hjelpe med å fikse det, eller? Dere regner ut det her en gang for dere selv. Sett opp den her. Verditabellen. Jeg tror det her er rett og slett overladet. Tegn ned den her. Og da får vi litt annerledes enn det som er på kompendiet. Så du ser det fort gjort å gjøre feil. Men la oss bare fortsette å gjøre det i vår egen, for at vi er blaffen i kompendiet, for kompendiet kan være galt, eller er galt på det punktet der, og også fasiten kan være galt i boka. Så hvis dere ikke får det til å stemme med boka, så er jeg sikker for at boka er feil. Ok. Men da har vi funnet ut det som er hovedpoenget her. Dette er det viktige da, uansett om det er småfeil her nå, det er ikke det viktige. Det viktige her, i det øyeblikk, når de spør spørsmålet, vi skal finne ut det store dyriske uttrykket her, som har en tolkning innen den økonomiske verden, som jeg skal komme tilbake til senere, som dreier seg om risikopremien. Finn risikopremien, og risikopremien er det dyre her, og i det øyeblikket vi innser at det dyre her er ingenting annet enn stigningstallet, og det stigningstallet er i rett linje, da vet vi hvordan vi skal gjøre det. Så den oppgaven som opprinnelig hørtes veldig komplisert ut, finn risikopremien, jeg vet ikke hva det er engang. Det greide vi likevel å løse, fordi at vi erkjente at risikopremien, det dyre der, er det samme som stigningstallet A? Jo, men stigningstallet A til en rett linje vet vi jo hvordan vi skal finne. Det blir sånn. Så kan vi ta det siste spørsmålet, Edvard. Løs grafisk. Hva er forventet avkastning når beta ligger 1,5? Nei, da beta lik 1,6, da kan vi sjekke da. La oss ta det sånn noenlunde. For det her er en god test på om det er kompendiet som er rett, eller det vi som er rett her. 1,6, kan vi se. Og dere hjelper meg slik at jeg ikke gjør det feil her. For nå må vi gjøre det riktig for å finne rett svar. Midt mellom her er 1,5, da blir 1,6 litt til høyre. Der, cirka, har vi beta j lik 1,6, sånn cirka. Og så ja, det er cirka ja, det er litt under, tror jeg skal være her, litt under 0,6. Så grafisk kan vi se hvor vi kan jeg viske ut det her? La meg bare viske ut dette og så kladder vi litt her. Oppgave E romertall 1 som er grafisk, som gir at E av 1,6 er lik, altså tilnærmet lik da i hvert fall. Litt under 0,6, skal vi si 0,55. Eller 0,055, det er litt mindre enn dette. Så da cirka 0,055. Bare cirka. Enig at grafisk gir det. La oss prøve da med analytisk. Analytisk. Så her. E av 1,6, det er lik. Og så setter vi inn. Det her, risikofri rente, det var 4%, var det ikke det? Stemmer det? Altså 0,04 pluss parentes. Og hva var E av RM?
5%, som 0,05 minus RF, som fortsatt 0,04, gange 1,6. Og det her jo samme som 0,04 pluss, hva blir det her da? Dette blir 0,01 gange 1,6, som blir 0,016. Enig i det? Og 0,04 pluss 0,016, hva blir det? 0,056, ja. Du kan sjekke det på kalkisen hvis dere vil. To strekk foran, to strekk bak. Stemmer noenlunde. Det grafiske og det analytiske stemmer. Hvem er det som har rett? Tavla eller kompendiet? Tavla. Bra. Det stemmer. Tavla har rett, så kan dere korrigere det. Og hvis dere ikke fikk med dere alt, så se det på video. Og jeg blir her de to neste timene og hjelper dere med øvingsoppgaver. Så blir jeg her gjerne da, så får dere mye hjelp av meg og hjelpelærere.